I kveld i politiet. Jeg tror du må sove hos oss til du er edru, rett og slett. Hvor skal du med deg da? Da skal vi ned til utestedsementen i byen. Det er en gjest som har begynt å lage bråk, så de trenger hjelp. Det var Jon her. Hva heter du? Nei. Jeg har en legitimasjon. Ah, jobb lampi. Kjempe. Du, du må bare spørre om tre ting seriøst. Da. Ja? Dere er oppe. Er dere litt spesielt i sammen, da, fordi jeg er så jævlig hissige? Eller er det... Nei. Nei, hvem så? Du har ikke oppført deg helt bra i dag. Gjør så godt jeg kan, nei. Ja. Hvor bor du på jobben? Ja. Og så er jeg rett opp, sier det, og så sier jeg til dem at det er noe bråk der, så smeller det. Hva skal smelle? Smelle. Hva smelle? Smelle. Kjertek. Nei, nei, nei. Smelle. Hvis det er noe, akkurat med tau, akkurat med tau. Tau, tau. Stram, tau, tau. Hjørpland, tau, tau. Hjørpland, tau, tau, tau. Hjørpland. Nei. Det smeller. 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 Hva er telefonnummeret ditt? Hæ? Telefonnummeret ditt, hva er det? Hæ? Hva er telefonnummeret ditt? Hæ? Unnskyld, du må virkelig hjelpe meg. Hæ? Nei, vet ikke jeg. Ni? Jeg beklager. Jeg tror du må sove hos oss til du er edru, rett og slett. Har du noe inne? Lomma, Ingenting. Ingenting? Hva vil du ønske for noe? Nei, jeg vil at de skal være tomme. Nei, jeg går ut i her, jeg er helt i orden. Nå se. Det har dropt mye i dag, eller? Ja, telefonen. Jeg har alle flasken med røven. Ok, rett og slett. Sett deg inn, så bare pass loven når du stiger opp, ikke? Ja, sett deg, jeg er helt inn der. Ja. Han klarer ikke å gå hjem uten å ha med slåssing. Nei, jeg har ikke det. Som sagt. Ja, ja. Sove på ni. Ja, nettopp. Hva skal du med deg da? Hva er det du skulle se? Du! Jeg tenkte jo at du skulle se... Hallo? Hallo? Du, det er jo ikke så... Hallo? Det er ganske trygt, da. Det er ganske trygt. Ja, armene mine er bak skuldrene. Det er ikke så mye jeg kan gjøre uansett. Du, du er ganske sprøtt da. At jeg liksom betruller meg med noe. Går greit nå, Øyvind? Se på meg da. Jeg ser ut som jeg kjører i blå. M4 Charlie Nolan. Ja, ja, jeg vil kjøre en blowjob. Whatever, man. Ja, hva er det som er sånn, du? Nei, slapp av. Nei, slapp av. Gi meg to skimmer. Hei, slapp da! Ja, ikke på en gang, da! Ok, slapp meg av da på en måte. Gud! Jesus Christ! Kom an. Tusen takk, men han har gjort en fin måte, selv om det er kroppen. Åh, Jesus! Det koster sikkert 3 millioner av den. Du må ta veltet ditt. Helt i orden. Har du smykke på deg rundt halsen?
Nei. Nei. Har du noe piercing? Nei. Trang mot, men døde mot kan jeg spørre du etterpå. Hva er ditt navn her? Det er ikke så veldig gøy. Ah, helt i orden, sannsynligvis. Da kan jeg miste deg å gå inn her. Yes, da, hvis du vil. Hvordan er det i dag at det ikke lukker så veldig? Så det er bra, ja. Veldig hyggelig i dag, men kan jeg spørre om noe? Hva? Ja. Jeg var faktisk en del av de guttene som hadde draget på en dame i dag. Inn her. Ja, men jeg var på en dame i dag. Helt på magen, så får vi de av. Unnskyld. Jeg kjenner ikke det. Jeg kjenner ikke det der på den måten. Unnskyld. Sånn da. Unnskyld. Ja, det går bra da. Men jeg sier det stort, det er ganske herlig. Ja. Det er ganske herlig, faktisk. Du får det av nå. Du beklager. Hva er det? Nei, det var ikke det. Jeg skal ta av klokka. Det kan du gjøre. Det var en varierende kart.